krise. I disse finanskrisetider er det mange som må si opp folk. Flere sjefer bruker anledninger til å kvitte seg med folk de ikke liker, kunne vi lese denne veka. Men det er ikke så enkelt for alle. Ja, her er jeg, sjef. Du ville ha et møte med meg. Ja, møte og møte. Ja, jo. Ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt dette her. Trives du her i bedriften, Kjell? Ja da. Ja, det er fint. Men nå er det slik at bedriften går dårlig. Ja, så. Ja, veldig dårlig. Så, ja, du skjønner? Ja, bedriften går dårlig. Akkurat. Og vi, altså noen av oss, må nok slutte. Stakkars jævler, hvem da? Ja, det var det jeg... det jeg skal si til deg nå, det er... Jeg skjønner, sjef. Du offrer deg for fellesskapet og sier opp av hensynet til bedriften. Jeg? Ja. Nei, nå... Nei, ja, nå må jeg gå, sjef. Dette blir for sterkt for meg. Jeg våkna en dag, en tid var forbi. De sa han hadde ruslet han Håkon Lie. Og det strømma på med takk og sympati. Og så jeg vil ha et ord med i laget. Han Håkon var som en vulkan å se. Han banka oss opp og valsa oss ned. Du glemte det aldri om du så ham vred. Nåde deg om du ikke behaget. Håkon Lie sover, da er nok den kalde krig over. Han kom fra en annen tid og blei såpass lenge at alle vil si hurra for Håkon Lie. Som lus mellom fingra blei kommunisten parkert. De andre som mukka blei raskt ekskludert. CIA overvåkninga han fikk arrangert viser evnen hans til å lytte. Han talte og torna og lynte og skreik. På gjentatte Gerhardsen gjorde han bleik. Den fyren var både vassen og veik og ville aldri komme til nytte. Men lever du lenge nok, blir du en maskott for det norske arbeiderparti. Lever du lenge nok, blir du seierherren, og glemt er despoten som alltid var stri. Håkon Lie sover, da er nok den kalde krig over. Han kom fra en annen tid og blei såpass lenge at alle vil si hurra for Håkon.